Nå gjør vi oss klare. Vi kler på oss, eller skifter da, og så har vi, sminker vi oss. Det aller, aller siste som skjer er at vi setter på oss nesa. Det er en sånn, det er lite rituale. Da går man på en måte over i å være klovn. Fra å være menneske til å være klovn. Den veien? Ja, gå du. Det vi ønsker aller mest å gjøre er å møte folk der og da, og se det som er friskt i menneskene. Og det gjør vi jo da gjennom en stor glede og tilstedeværelse, fordi vi er klovner. Og vi får lov å møte mennesker som er ganske sårbare, men som føler at de blir sett når vi kommer. I got you. Et øyeblikk. Sånn. Har du ikke hals? Nei, han datt ut. Hun har ikke hals. Vi rister liksom rommet litt. Fordi at det kan bli monotont, det kan bli kjedelig å være på et sykehjem. Og det skjer kanskje ikke alt for mye. Og når vi kommer, så på en måte rister vi opp rommet. Når jeg som menneske ser en person som på en måte ikke responderer umiddelbart på det jeg gjør, så vil jeg, når jeg bare er meg, føle kanskje en avvisning i det. Men klovnen min vil vente kanskje 20 sekunder, fordi hun er tålmodig, og hun tenker at det kanskje ikke går så fort. Og så får man likevel kanskje en liten respons, og det trenger ikke å være mye, det trenger kan være noen som sitter sånn. Og så når vi endelig på en måte kommer inn til dem, så vil de bare se på oss på denne måten her. Og det er nok da. Det er mye mer enn applaus da, for oss som utøvere, så er det, ja, det er applausen. Det er gærlig, hele gjengen. Ja, det er gærlig, hele gjengen.